Der er også... Ja, god morgen. Hallo. Er du klar for den, tenkte jeg? Ja, litt trøtt sånn da, men... det blir spennende med TV3, ja. Nei, først. Så... Fikk du skrotten? Ja, skrotten. Jeg driver og svarer på folk som vil leie hus og sånn. Hæ? Jeg sa det var 500 kilometer kjørt. Stod det? Ja. Kilometer? Ja. Kvadratmeter, skulle du stå. Det skjønner folk, jeg skal gjøre noe. Det er ikke mange som er overrasket over for det. Altså, mange har kanskje tenkt at musikken er voksen. Altså, 100 på den, det kommer jo ikke til å bli. Uansett. Altså, hvis jeg aldri hadde vondt, da hadde jeg vært med på bra, da. Ja. Altså, det er jo. Sitt da. Ja. Stråling ut armen? Nei. Nei. Og du føler styrken er fin? Ja. Dette begynner å slippe fint også. Men jeg føler fortsatt at jeg er veldig sånn... Jeg tror den her er litt kort. Det er litt sånn fremoverbøy. Ja. Dårlig holdning. Man tøyer. Tøyer? Nei. Gjør det? Au. Ja. Ja. Ja, greit. I hear you. Det er ikke jeg går hit da, så slipper du... Jeg slipper å døye! Ja, tøye! Neste vei. Eller barnesenger. Nå er det godt. Hvem sang var det? Nei, jeg vet ikke. Det var... Neste uke er jo fattig uke, skjønner jeg. Ja, fattig uke. Ja, så må vi ta den noen uker etter, da. Så da skal vi leve på 2.500 hele neste uke. Hvorfor det? Men det er en sånn greie de har fått på skjerm. Så... Ja, men da tar vi uka etter, da. Så, ja. For da sparer de fengene. Nei, jeg har ikke noe begynner å krite. Det er kjipt. Jo, kriting, da. Ja, det gjorde du sist gang, så det gjorde bra. Ja, hadde ikke penger. Bra, vi takker! Hvor er Peter, da? Er du sett den? Nei. Hva er
Hvor er treningsstedet, Peppe? Jeg må jo filme. Har du plogget deg? Nei. Edvard, du kan sikkert gjøre det. Yes, da ser vi farvel, og så tar Peter over. Ja. Lykke til, Peter. Takk. Hallo. Hei, god morgen. I dag er det en bra dag, selv om det er overskyet. Så føler vi oss mye bedre enn regn. Ja. Så i dag har vi allerede gjort kiropraktor, som jeg er avhengig av, og trening. Og så skal vi ha et møte med Lasse etterpå, som er veldig spennende. Det gleder jeg meg til. Veldig. Og så er det kids, kids, kids. Jeg vet du å jobbe med det da. Er du klar for? Du gleder deg? Nei. Klar på møte? Hva? Jeg burde egentlig skifte, men jeg vet ikke om jeg orker. Men jeg tror vi lykkes den gangen her. Mm. Den smir seg en dritt. Nå skal du spørre gumball, da. Hvis vi skal diskutere det, så tror jeg sovner. Det er en guttegreie. Så da får vi bare vente på Lasse. Hallo, hallo, lenge siden. Takk for fest. Det er så lekk. Her er to brød, men nå er det med en og en halv dag om her. Å nei! Det var snilt. Snus? Oh my god. Oh my god. Hvem er det som snuser? Jeg? Nei, legerne veto. Veto? Men jeg tror vi har en plan på å begynne der. Jeg tror det blir kult, sånn som vi gjør. Helikopter ned, eller? Ja, den Norwegians betaler. Nei, du betaler. Da. Lasse betaler. Ja, Lasse, ja. OMG. Hvor lang tid tar du med helikopter ned dit da? Med helikopter? Det er jo fort. Altså, helikopter koster ikke så mye. Billig, men det er mye morsommere med helikopter. Du må ikke kjøre sånn, nå blir det sånn hektet og skal ta helikopter overalt. Er det mye finnet? Ja, har du sett de der propellflyene til Riga? Ja, det er redd for å kjøre. Men det går vanlig, for Norwegian går også til Riga. Vi kunne jo eventuelt sjekke om vi har det veldig annet helikopter i Sverige enda, men jeg er ikke sikker. Helikopter. Du må ikke kjøre sånn, nå blir det sånn hektet og skal ta helikopter overalt. Helikopter. Jeg skal sjekke om vi har det, og så kan du sjekke pris på vanlig helikopter i tilfellet du ikke har helikopter lenger. Ja. Har du en penne eller har du glemt penne? Egentlig ta kvelden, ja. Klokka er 7. Vi har hatt et 4-timersmøte nå. Shit, det tok lang tid, altså. Ja, og jeg er grisesliten. Øya går liksom i kryss. Vi har hatt Peter, og vi har hatt ditt og datt. Ja, hun har gått etter i hele dag. Så jeg sier god kveld, ja. Før jeg sovner. Så ses vi i morgen. Kommer sterkere tilbake. Ja, ha det. Tudelig du.